Her sitter du, Anders, og klar for korsevel nå? Ja, veldig. Det... Ja. Vil ikke du si noe til den franske befolkningen i forbindelse med at du nå skal nedover og erobre folket der nede? Jo. Nos chatons à tous les emplois et les clients de Conica Minolta. La France en bon et et nous souffre quand nous combattons à Cochevel pour les vikings. Bon... Bonjour. du klar for god hopping i Cochevel? Hopper det. Ja. Samlingen har vært bra. Ja, det var litt dårlig, altså... Ganske bra. Jeg fikk jobba bra i hvert fall. Får vi se om det blir bra til neste uke. Ja, ønsker vi deg lykke til. Takk.